Og det bruker jeg, forstår du, når jeg på fisketur. Så er ikke det tilfeldig at jeg får fisk. Men jeg påkaller fisken. Nei, nå er du steingæren, David. Nå, det, jeg visste det var noe gærent med deg. Jeg visste det. Ja, men så får jeg fisk i hvert fall, da. Halleluja, glory!